Så Espen får ikke flippa sin første delver, men har derimot probet og sett Wormcoil fra Ole Andreas. Og vi ser han har blant annet en mana lik på hånden som han da kanskje skal bruke til å til svaren på Wormcoil. Eller noe annet, en annen tidlig trussel fra Ole Andreas. Nei, knikker vel stjerne for å se, sikkert på grønn mana, for å se om han har finner ting som Seal and Scrying eller... Her så har han vel... Hadde han ikke en mana flytende fra den første steinen han kunne brukt til å spille den andre? Nei. Nei, den koster to. Nei, den steinen koster én. Ja. Også, men når du cracker den, så filtrer du vel bare. Du filtrer. Ja, så han har jo tappet to land her. Ja. Så det er vel... Misplay på hans side, tenker jeg. Ja. Han finner en remount på toppen og flipper Delver. Yes, det er han sikkert veldig fornøyd med. Remount er jo ganske bra mot, mot Trond. Mm. Hvis du prøver seg på en Wormcoil eller lignende, så kan du bare slenge den opp på hånden og få en tur til å slå med Delver. Det er fint. Ja, vi ser at Ole Andreas har Expedition Map på hånden som han kunne brukt den der manaen på. Så hvis jeg ikke har misforstått noe, så var dette en liten misplay fra Ole Andreas også. Nå greier jeg ikke helt å se hva han har på hånd, men Expedition-appen lar han i hvert fall finne ett til Trondland, og han har Wormcoilen som er i hvert fall en trussel. Han har kanskje litt flere. Finner han Stevens i sjokket, liksom. Ja, så da er det en eller annen play han skal ha her. Han sa at han bare fyller graven sin for å kunne spille en Grimmer Angler. Han har ikke brukt landdroppen sin på tur enda. Ja, det er topp. Dette er interessant å fetche før en Serum Vision, sånn at han har lyst til å bli kvitt shufflen. Sånn at hvis han legger, sånn som vi ser her, to på bunn, så slipper han å shuffle dem inn igjen da, etter å ha scryet. Så det er et godt spill fra Espen, tenker fremover. Kanskje en enkel linje å se det der, men det er lett å gå i sånne småfeller som det, at man ikke bare tenker på at man kommer til å shuffle med en gang. Ole Andreas trekker en Ugin. Yes. Så det er flere trusler nå fra Ole Andreas. Espen har både en manalik og en remand. Så får vi se om
om det kjøper han nok tid da, til å slå ned med delveren her. For Andreas har jo ikke så mange måter å fjerne delveren på. Han har vel et par pyroclasm skulle ha gitt på. Kanskje ikke mainboard engang. Jeg lurer på om de er i side. Så. Ja, så da er det rett og slett... Nei, se her. Til og med fire, faktisk. Fire pyroclasm main. Så det er et par svar der, men han har ikke noen av dem enda, så... Han har ikke så alt for mange turer å finne den på heller. Så han legger map. Yes, oi, ja. Mm. Espen tenker at den har han lyst om han eller ikke. Hvis han kan holde Ole Andreas av Trondlandet, så slipper han å prøve å countere truslene, fordi de kommer ikke i tide. Jeg kan være med på den linja. Vi får en til Grove her. Og han bruker den til å spille to til egg. Dette er vel Chromantic Sphere, tror jeg. Jeg kjenner ikke helt igjen i arten, men... Jeg tror det er... Ja, Chromantic Sphere, tror jeg. Og det er jo da... Det funker veldig likt som Star. Du kan betale mana og sacrifice for å trekke kort og få mana, da. Så den filtrer. Så... Den filtringen trenger jo ikke Ole Andreas akkurat nå. Han har jo tilgang på rød og grønn, så han gjør det bare for å få cyclet den bort. Og det er jo ikke akkurat lovende. Det er ikke akkurat det du har lyst til å sitte og gjøre når motstanderen din spiller såpass aggressivt. Han fant enda en grow. Absolutt ikke det han trengte akkurat nå. Det han har lyst på er jo... Det er opptaken Stirrings. Yes. Og han har jo da... Antakeligvis, ja, grønn fra og plukket selvfølgelig. Og håper nå på å finne et trondmann, skulle jeg tro. Han vil jo helst ha en pyroclasm, men den kan man jo ikke finne fra Stirring. Ser en karn? Ser en karn? Du ser på en ser en burn coil? Og en spellskite, ja. Dessverre holder ikke spellskiten helt mot delveren, men hvis han trekker en pyroclasm i løpet av neste turene, så har han kanskje lyst på... Og nå forsvarer seg fra Bolt. Men jeg tror kanskje han bare tar et Trondland her for å få ut den Wormcoil. Jeg tror det er tror han må nesten gå for det, tror jeg. Yes, han velger en spellskilt. Ja, det var kanskje ikke en Trondland i de kortene. Nei, ikke noen Trondland. Det var en Stirrings. En Stirrings, ja. Som han heller ikke kan velge, dessverre. Så da ser vi sikkert spellskiten. Jeg tror ikke han har noe annet å gjøre på to mann akkurat nå. Og dette begynner jo å se veldig dårlig ut for Ole Andreas, som rett og slett ikke greier å finne det han trenger. Remount spellskite. Ser en remount på en spellskite her. Det filtret. Ja, rett og slett for å cycle den bort, tenker jeg. Eller så kan det være at han faktisk har noe burn på han, det har jeg ikke sett. Som han bare vil få gjennom nå mens porten er åpen. Men ja, Espen skjønner jo her at Ole Andreas sliter med å finne trollmannene sine. Så han er nok ikke redd for en Wormcoil lignende nå med en gang. Så tenker derfor at han heller burde cycle board remann for å finne enda mer press mens Ole Andreas stømler litt. Virker litt usikker på hva han skal fetche her, men ender opp med enda en sjokk. Jeg mener jeg har sett at han har en swamp på hånd. Ja. Så hvis han skulle trenge Sartilde, så har han det tilgjengelig på hånd. Nettopp. For dette er jo andre delta han fetcher med, så det hadde ikke engang trengt å hente en sjokk for å få Sartilde. Der ser vi en Thoughtscour, et kort som har sett veldig mye mer spill nå i det siste, som Grexis har blitt så populært. Og grunnen til det er jo rett og slett fordi det miller deg selv, og det blir dermed nesten en Dark Ritual for Tassigurene dine. Tassigur eller Girlang Angler. Yes. Og også som vi så i forrige runde, for Emil Moxheim som spilte Temur Delver, var det da Hooting Mandrills som tok den rollen. Men i alle tre tilfeller blir jo Thoughtscour som nesten en Dark Ritual som Cantripper, og ganske kraftig. Oi, oi, oi. Så her ser vi hånda. Det er en O-Stone, en Wormcoil, en Emrakul og en Ugin som store ting. Og så har vi en Spellskite. Ja, og en Karn. Så alle truslene, ikke noe for å komme seg dit. Så
Nå er vel det Ole Andreas har lyst til å trekke, enten en powerclass bare for å svare på Delveren, eller kanskje et land for å spille Ostone. Ja. Og nå ser vi at han har en tasegur på hånd, sånn at det kan være at han spiller ut den. Men etter å ha sett den Ostone, så tenker man kanskje at man skal holde igjen noe svar på hånd, men det tenker han ikke, nei. Jeg mener at han tror så to tasker på hånden hans. Ja, så hvis nettopp. Han svarer med den første, hvis svarer ja. Svarer første, så har han til backup. Ja. Da er det jo bare å slenge noe. Spesielt nå som han har mana til å aktivere til og med. Så. Ja. Og her velger han litt hva han skal delve. Selvfølgelig så er det jo sånn med tasker at du har lyst til å delve bort alt du ikke vil at du skal få tilbake. Mm. Sånn at motstanderen ikke kan velge det når du aktiverer tasker. Ser vi at Espen har gått ganske lavt fra alt mulig shocking og trege taxing probes. Så, men det er kanskje ikke så skummelt mot Trond, som har lite direct damage. Så Ole Andreas lander en Ugin eller en Karn eller en Wormcoil, så har det ikke så mye å si hva Espen er på. Nei. Så er det Space Guide spilt ut igjen. Er det yes. Tower? Ole Andreas har funnet film? Ja. Ja, nå har han Power Plant og Tower. Mangler bare en bit. Mm. Så fort den kommer, så kan han kanskje begynne å skrape seg tilbake i dette gamet. Ja. Men nå som Tassegur har landet, så er det mye press. Nå må han sikkert bruke... Oi! Koster Ostone bare... Ostone koster 3 å legge, ja, okay. Og 5 aktiverer. Ja, nettopp. Sånn at... For å aktivere neste runde, så det hadde gått an, ja. Men da ser vi en Snapcaster for å stoppe den. Det var vel det siste Espen trengte for å roe land dette, tror jeg. Kan ikke se for meg at dette skal snu nå. Kan alltid snu hvis han treffer Trumpis og får landet Ugin. Det er sant, en Ugin vil jo clear opp hele board staten til Espen. Men har Espen flere counters? Jeg er ikke helt sikker. Nei, ser ikke sånn ut. Nei. Så da har faktisk Ole Andreas en natural draw på Trondpiece. Eller til og med faktisk kan han nok mana til å... finne stein, aktivere stein. Ja, eller en ancient stirrings. Stirrings ja. Map vil vel ikke holde for Ugin? Fordi... Nei, map holder for Karn. Map holder for Karn, fordi han trenger 1 for å spille map, 2 for å aktivere. Da har han brukt alle grovesene sine, og 3 Tron Pieces gir deg nok til Karn, men ikke til Ugin. Ja, men tror ikke Karn holder her? Blant. Tror ikke Karn holder her, den gjør for lite, rett og slett. Ja. Du spiser en Tassegur, men du tar fremdeles lethal. Ja, og her ser vi en aktivasjon fra Tassegur. Tror jeg? Nei. Ja. Jo, Frina da, og Ole Andreas må velge et kort. Så, og dette er jo grunnen til at Karn ser mer spill i Trond enn Ugin. Ikke den eneste, men det at du kan spille en tur 3 Karn, tur 3 Ugin, det får du ikke til. For det er igjen for mye mana. Igjen probe tilbake igjen. Yes. Skal vi se da om Espen betaler liv for den, eller mana for å trekke seg et kort. Jeg vet ikke helt om jeg er enig i... valget til Ole Andreas her. Mm. For den kan han ja, nå betale liv, men han kunne også cashe inn for blå mana, for cantripet. Ja. Ved hele gitt han en, som du så, en murderous cut. Som ikke har. Gjør så veldig mye akkurat ja. Her. Ja. Eneste cut kan deale med er en wormcoil. Ja. Som han naturlig må trekke. Og hvis han har da, det er heller ikke noe gunstig for han å cutte den. Nei. Da får han 2 gubber, en som har deftelt for å deale med Tassegur, og en med lifelink for å deale med Snapcaster og få litt liv. Ja, ja. Og ikke er lethal. Men jeg tror nok jeg er fan her fra Espen sin Gitaxian Proplay, fordi eneste outen til Ole Andreas er vel en Ugin, og hvis han på en probe trekker for eksempel en manalik, så er det veldig synd å ha brukt mana. Skal vi se, det ser ut som han traff et Trondland. Det ser kanskje ut som et tårn. Ja, det ser ut som et tårn nummer 2. Og, nå...
Det er faktisk pisen han trenger, så der har vi en Ugin. Skal vi se, han greide ikke å treffe noe på proben. Og det er faktisk en concede fra Espen. Så det er... Det viser styrken ved Trond, så fort de kommer seg til trusselene. Selv når han stømla såpass lenge, så greide ikke Espen å... Og derfor jeg ikke var helt fan av å kunne å betale probes for liv. Nei. Jeg var litt fan av å betale probes for liv, i hvert fall helt på slutten der, bare fordi hvis han topptegger det, for eksempel Mana Lick, ville jo det stoppet Ugin der. Ja, klart. Jeg tror det var det Espen tenkte der, at han hadde jo sett Ugin på alle probesene han spilte, sånn at på en måte han visste at hvis Ole Andreas trekker et rånd, så er det ikke noe jeg kan gjøre med den hånda. Så jeg må trekke et svar, og jeg må ha manen til å kaste det svaret. Nå kan det være at han spiller Stubborn Denial, men han har jo også Mana Lick og Reman, som begge ville svart på Ugin der. Sånn at det ville jo vært de beste svarene å trekke. Men ja, jeg ser at han spiller bare to Mana Lick og to Remans, så det er ikke så mange svar han kunne håpe å trekke der. Men han spilte jo bare, altså, Ole Andreas måtte topptekke Trondheim, og det gjorde han. Det er jo alltid litt vanskelig å vite hvordan man skal spille mot sånn, men det virker som da Espen så outen til Ole Andreas og prøvde å finne ut hvordan han skulle spille mot den. Men dermed leder altså Ole Andreas 1-0. Ja. Han kunne også prøve å finne Easter Charm sin, som han har. Han har en Easter Charm, ja. Han har en Easter Charm. Men ja, det ville jo fungert mot en Ugin, ja. Ikke mot en Warpcall. Ikke mot en Warpcall og ikke mot en Karn. Hvorfor ikke mot den karen? Å ja, fordi han hadde to mana ekstra fra Grossen, ja. Yes. Yes. Men det hadde for eksempel funket hvis han først måtte lage en rock og cracke den. Ja. Ja. Fordi han hadde, når han trakk den tredje Trondlandet, så hadde han tre ekstra mana å jobbe med. Ja. Så en stirring der ville nok gjort mye av samme nytten da. Mm. Så da kan vi ta en titt på hvordan de skal sideboarde. Vi har jo listene her. Ole Andreas har to Rending Wall i sideboard. De er nok mest tenkt mot Twin, men jeg tror du fort tar dem inn mot Elvers også. Yeah. For eksempel i det game vi nettopp så var det jo kun én Delver som gjorde all skaden, 15 skade. Yeah. Og da er det deilig å ha en enmann removal på den. Mm. Dere også vil ta inn en Relic of Progenitus. Ja. For å holde han av Tasker, Early Taskers Play eller Early Angler Play. Ja, og han har jo to av dem også, han kan side inn begge og ha dem. Mm. Spesielt sånn som nå så vi at han brukte disse Chromatic Star og Sphere til å bare cycle dem. Yeah. Og da har du jo mye mer lyst til å cycle en Relic of Progenitus og stoppe Delve og også Snapcasterne til Espen. Yeah. Det er jo veldig value å cracke en Relic i respons på en Snapcaster, og så har de ingenting å ta ut. Rendering Volley? Ja. Er jo muligens et play. Du tar ikke så mye i dekken til. Du tar Snapcaster og du tar Delvere. Ja. Ja, så du tenker kanskje at man bare holder den utenfor fordi det er for lite. Ja, ja. Men Espen, han har Negate. Ja, har vi tatt hjem. Negate virker veldig bra her. Negate og Molten Rain. Ja, hele tre Molten Rain spiller han. Ja, det tror han tar inn. Ja. Skal vi se, to Terminate, det tar man ikke inn. Nei. En Bonfire tar man ikke inn. Nei. Kanskje han tar inn en Grave Lavamancer. Mm. Fordi den gjør jo en del skade, og da kan du ha litt sånne morsomme plays med Wormcoil, sånn at selv etter Ole Andreas kan spille Wormcoil, så kan du på en måte, du kan kjempe og så skyte seg selv, og holde en life gain. Det er fort sånn disse gamesene vil slutte, tror jeg, er Espen må holde Ole Andreas av life gainen sin. For han har ikke så mange naturlige svar hvis en Wormcoil treffer bordet, virker det som. Nei. Han har en del removal, men da deler man bare ormen i to. Ja. Så det virker som han faktisk må gjøre det da. Dele ormen i to, og så dreper begge delene. Ja. Tror du det er både en Shatterstorm for det? Jeg tviler. Jeg tviler jeg nå. Jeg tror jeg heller litt removal for å legge inn Negate og Molten Rains og Lamancer. Jeg tror du tar inn Lava Mancer, Molten Rains og Negate. Jeg tror det er alt du har lyst til å ta inn. Negate virker jo veldig bra her. I hvert fall i det game vi nettopp så var jo på en måte Negate et av de kortene han virkelig håpet å treffe på slutten der. Ja.
Jeg tror han tar ut fall en cut og en terminate. Han spiller ikke mer enn en av hver. Nei. Command liker jeg fremdeles, for du kan plukke opp tassegurri, du kan plukke opp snapper. Ja, du kan plukke opp delvers hvis han pyroklasmer. Og du kan deale med obstein. Ja, ja, kan destroy artefakten før han får cracka den. Ja. Og også, altså, hvis Ole Andreas spiller en warm coil, av og til så må du bare drepe alle tre, og da er commanden grei. Den dreper destroyer artifact, den dreper, kan drepe en warm coil samtidig som den henter opp en snap, og så kan du lightning bolt, snap, lightning bolt, for eksempel. Det er liksom, det er en grei måte å gjøre dette på, da. At, selv om du bruker mer krefter enn man skulle håpe, så har du i hvert fall et svar. Ja. Så jeg tror command lar det være inne. Ja. Men det er verdt å merke at Espen bare spiller én command. Men deprive. Yes, and deprive, det er et stille kort. For de som ikke vet det, så er deprive, den koster blå, og den sier counter target spell, men du må også bounce et av landene dine. Så det er faktisk en counter spell, men med en liten downside. Ja, bounce en island. Og ja, det er konkret en island også. Ja, okay. Konkret en island. Ja. Mm. Så det er en slags modder sitt svar på days, kanskje, kan man si, på en måte. Ja. Ja. At den hardcast, ja, hard counter vil ikke... Ja. Og så må du betale den 2 mana samtidig som du bouncer. Men du bytter altså tempoen fra å bounce et land for en veldig bra counterspill. Ja. Og den er jeg også ganske sikker på at han bare lar være inne. Altså. Det er altså, counterspill virker veldig bra her mot, ja, mot alle truslene til Ole Andreas. De koster såpass mye at han kan bare spille en i runden. Ja. Så en mana like eller en remount hadde vært. Men ja, det er jo, kan man kanskje diskutere da, Espen sin spillestil i første game. Jeg skjønner godt at han mann lykket av Expedition-mappen, for det holdt han effektivt av et tronpis. Mm. Men hva var det han remandet igjen? Det husker jeg ikke helt. Den vet jeg kanskje ikke om jeg var like enig i. Han remandet? Han tror han remandet en... Var det ikke... Spellskite? Jo, han remandet den første spellskiten, mm, som... ikke kunne gjøre noen blocks. Det var ikke for skaden der. Det var mer, virka mer for å rett og slett trekke et kort. Ja. Hovedsakelig. Og jeg tror ikke han trengte å gjøre det. Jeg tror han kunne vært litt mer tålmodig med den remonen og kanskje bare brukt den senere når uken kom, tror jeg. Altså. Ja. Så han knekker stjerne. Ja. Mest sannsynlig for å finne flow til grønt land, og så vil han Ancient Stirring. Ja, det skulle jeg tro. Eller... Ja, så der trakk han en Grove, ja, fra steinen, og det er da en... Sylvan Scrying, han sier da. Sylvan Scrying sier da, for de som ikke vet det, henter land til hånd. Ja, til hånd. Og da kan han ikke hente akkurat det landet han trenger. Ja. Så dette er ikke den starten Espen har lyst til å se at han Ole Andreas gjør. Nei. Motsetning til forrige game, hvor han stømla ganske mye, så virker det... Det er helt fullt mulig for Ole Andreas å faktisk ha alle Trondland allerede neste runde. Mm. Ja, det er noe livet, for han har gjort et landrop denne turen, men om to turer da. Ja. Så, men Espen har jo en Young Pyromancer, kan jo fort bli skummel i seg selv. Mm. Men det Espen ikke vet er at Ole Andreas har Pyroclassen på. Ja, 4 hele kopier i min board. Og det er en Old Stone også. Så han har faktisk 2 Pyroclasm på. Så jeg må si jeg er mest fan av Ole Andreas sin board state her. Han har mange svar og har dermed god tid til å dra dette game inn i late game. Og der tror jeg ikke han kan tape, altså. Når du begynner å droppe karen. Det sa vi start mot Espen nå. Ja. Han gikk rett ned. Ja, nei, jeg har bommet i hele dag, jeg. Men... Jeg liker det at når man er caster, så holder man det spennende. Ja. Ja, nei, plutselig så har Espen noe svar her. Ja, ikke sant? Counter første... Ja, det var en remount, så det er ikke den beste counteren på en park, liksom. Men for i hvert fall... Han var i hvert fall inn 3 skader neste runde. Ja. Det var en av de bedre tokens jeg har sett på coverage i dag. Dragons of Tarkir. Ja, riktig farge i hvert fall. Ja. Men ja, igjen så altså denne remanden er jo da effektivt trekk et kort, gjør 3 skade. Mm. Og Ole Andreas må da bruke mana neste runde da, på Castle Pyroclasm. Det er også selvfølgelig en, det er jo en liten tempo swing der også. Ja.
Men i et deck som Trond da, så har du på en måte, du har, det skal ikke så mye til å få større tempo swings enn dette da, så men jeg har ikke spilt mot Trond med Remans, så så jeg ikke helt sikker på hvordan man bør gjøre dette. Så han svinger inn for tre. Svinger inn for tre. Gjerne. Og payoffen fra å spille remounten der. Kan vi nevne at han kom nettopp Mike innom meg for å hente premier til en av de andre kartene. Jeg regner med at det noen som har blitt slått ut, men vi vet ikke helt hvem enda. Nei. Skal gi en kort oppsummering etterpå. Ja. Ut fra sånn det ser ut nå, så vil jeg kanskje påstå at, at denne kartfinalen er ikke den som kommer til å bli sist ferdig. Nei. Trekk han map. Han trakk map, og det er jo litt skummelt, for da kan han finne siste trådlandet sitt. Mm. Men det han da sitter må vurdere om han skal spille mappen nå, eller om han går for klassen. Ja, han har nok med han til å klasse med å spille mappen, men jeg vet ikke om han har lyst til å spille mappen og gjøre den vulnerable til removal. Mm. Når han ikke har mulighet til å holde mana opp for å, nei, for å cracke den. Så jeg tror kanskje han bare sier go her, eller eventuelt spiller et annet kort. Det, ja, altså Espen har jo også mana opp. Han risikerer jo å sende denne mappen rett inn i en mana like eller lignende. Mm. Men ikke nødvendigvis noe som er helt krise. Som sagt, han har en veldig komfortabel hånd, kan overleve lenge med dette, så, så det hadde ikke vært det verste i verden å miste den mappen. Han får alltid nye sjanser. Mm. Men det kan være at han er mer tålmodig her og venter. Han virker veldig usikker. Ja. Åh, nei. Det er bra at det ikke er slowplay i finalen. Ja. Eller, jeg forstår et feil. Altså, det finnes jo slowplay, men ikke, ikke timer runder. En ghost quarter. Kan han potensielt lukke Andreas fra rød? Det kan han vel, men jeg skulle vel tro at... En ghost quarter lar deg hente basic. Ja. Jeg tror nok han har en mann den her. Ja. Ser du Young Paramaster nummer 2? Ja. Men det som er så fint med den ghostquarteren der, er at nå neste runde så har Ole Andreas nok mana til å spille en map gjennom en eventuelt mana-lik. Det ser jo ikke ut som Espen har den, men da kan han føle seg trygg på det, samtidig som han ikke trenger å legge et land, sånn at han kan da hente et trondpris og ha da 5 mana ja, etter han legger det landet. Man kan hente det, legge det og bruke mannen til å spille for eksempel en O-stone eller noe sånt. Ja. Så etter en thoughtscour så betyr det at det er nok kort i grava til å eventuelt spille en delv. Ja, det ble ikke en delv, men det ble en delver. Mm. Det han ikke vet at han er en klasse nummer 2. Ja, ikke bare en klasse nummer 2, men han har også klasse nummer 3 på hånda nå, etter den neste topptekken, og en O-stone, så dette kommer til å være veldig slitsomt for Espen. Og jeg tror nok Ole Andreas bare her spiller klasse, og så sparer mappen. Ja. Tror du ikke det? Jo. Ellers så kan han kan hente, han kan cracke mappen først, og så bruke mannen han finner, det går han. Ja. Ser ut som han går for den. Den ruten. Ja. Det er vel greit det. Det som kanskje er en greie her er at Espen spiller jo Spellsnare i main. Mm. Så det er kanskje litt lite håp der da, om å kunne få Spellsnare av den Pyroclasm, men han vet jo ikke at Ole Andreas har flere, så nei. Dette ser veldig urent ut for Grixis. Dette er jo, ja, det er alltid litt dumt å spille mot deck som ikke har så mye svar på raske plays, men når de trekker de fire de spiller, så, så går det bra da. Ja. Så er det probe? Ja, og jeg tror kanskje det er en concede etter den proben der, ja. Fordi jeg vet ikke helt hva du skal gjøre med en Wormcoil, Holdstone, Karn, Pyroclasm hånd. Nei. Når Ole Andreas allerede har trådpisene sine. Han må vel... Nå er han snare.
en snare, en runde for sent. Ja. Og Molten Rain hadde kanskje holdt der, men kanskje det han trengte, men akkurat nå er han vel død. Takk han til Karnia. Nå er det, nok trusler også. Selv om Espen greier å fjerne et par av dem, så dette lukter ferdig. Skjønner godt at Espen holder seg i gamet, da. Det er jo så fort han sier han kan si det der, så er jo er han helt ute. Så skjønner jeg at du graver etter de mikroprosentene du har der. Ostein? Ostein, ja, det er dette er konservativt fra Ole Andreas, vil jeg si. Ja, han spiller sitt Ostein og Karn for mann for begge. Ja. Det som ser som er fint på det her er Karn spiser rødt land i sin stigment. Men det er han spiller mål hver sted, ja. For hvor mye mann da? 7? Ja, skal vi se, ja. Han er 2, 3, 4 Trompis. Ja, det er vel 7 mann faktisk, ja. Dette er jo litt samme problem vi hadde i første game, at har en mann for mye. Det er vel igjen, ja. Ja, for det er to av Trondlandet som tapper for tre. Og nei, det er to av dem tapper for to, og Tårn tapper for tre. Ja, ok, ja, men da er det jo 6 mann, da. For da er det jo 2, 4, 5, 6. Ja. Ja. Ja, for nå blir det Tårn til Åstånd som er på tre. Ja, da blir det riktig. Ja. Nei, Trondheim altså. Det er, ja, okay, det er vanskelig å regne på. Spesielt når man ikke kan se på hvorfor hvilke de er. Jeg har liksom peiling på hvordan de ser sånn. Tre karne, det er hyggelig. Jeg tror fort vi ser en handshake her altså. Ja, der kom den. Yes, nei, da får vi bare si gratulerer til Ole Andreas Greisalt, som går inn i en semifinale nå. Skal vi se, har vi Bracken her? Så kan vi Bracken, se hvem han møter. Han møter vinneren av en annen Andreas. Ja. Andreas eller Tilo. Eller Tilo. Skal vi se. Så kan vi ta en kjapp titt på hva de spiller. Tilo er på Burn. Ja, så han møter enten Burn eller kanskje Amulet Bloom, tror jeg faktisk. Ja, Amulet Bloom, ja. Andreas Sandvik. Yes. Så da tar vi en kjapp pause, og så kommer vi tilbake når vi har oversikt over hvem som vinner kvartfinalene, og så caster vi i semien. Ja. Så da ses vi snart.